nuts. Er det mulig? Gud, hjelp meg om. Outsourced by en råtte. Fader, han spiser opp all maten som rundt her. Det snart ikke mer igjen her. Det ligger her. En liten skinkebit. En liten skinkebit. Og så ligger det noen få frø. To frø eller noe sånt oppe der. Mm. Død over rotten, død over rotten, og der var han ikke død ennå. Ja, for han sliter litt. Tok jeg pinnet og filmet den også, jeg? Og den er død. Den, han er så død som han kan bli.